Okay, Glocke sind hier bei Schuh. Und jetzt hat es Rudel. Haben wir da Meinung? Vielleicht kriege ich noch mal um 10 Minuten. Stay dripped to the feet, night ticks on fleet. Fuck with it, fuck me, fuck shorty, fall free. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Stay dripped to the feet, night ticks on fleet. Fuck with it, fuck me, fuck shorty, fall free. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Okay, das ist gut. Heute, Mathe, Waschstudio. Okay, da spielt der Kamp mot Gammelklubben. Ullern, så det blir en veldig svære kamp. Nå har det nye melding i uke. Så jeg skal snakke litt om hvordan det går på kampene. Dette her kommer til å bli liksom gøy. Og veldig. Det er en måte om veldig, og det er intens. Så jeg elsker det, liker det. Ok, jeg vil fortelle dere raskt om en liten historie. Så for et par måneder siden nå, så la jeg ut en TikTok-video på TikTok-siden min. Av at vi på Foss tok luka på Abid Raja, en politisk figur. Abid Raja kom i en sort bil, en BMW SUV, og det kom tre sånne biler, eller to sånne BMW som var litt mer sportmodell. Men uansett, la oss ikke snakke om biler, vi snakker om det som skjedde. Så han kom. Hadde en samtale. At en dag så kommer han der Abid Raja til å komme tilbake. Og dere kommer til å rulle ut den røde løperen. Og det kommer til å være fanfare for han fyren. Så hadde de sagt at du må bli lagt inn på psykiatrisk. Her kan du se meg og pøbelmakeren. Og Abid Raja vet ikke hva som kommer til skje med han. Og etter det så var planen i gang. Stay dripped to the feet, night ticks on fleet. Fuck with it, fuck me, fuck shorty, fall free. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Stay dripped to the feet, night ticks on fleet. Så hvertfall, jeg filmet hva som skjedde. Og så har det kommet til Facebook-siden til Foss videoene. Og YouTube-kanalen til Foss videoene. Og så har han vært på TikTok-en min og fått over 3000 visninger. Raja! Ok, nå så er det kamp om, jeg må oppmøte om 40 minutter eller noe. Så da skal jeg gjøre meg klar, pakke baggen og sånt. Disse par ukene her så har jeg vært på vennerbanen hver dag. Flere ganger om dagen, spilt kamp. Jeg har hatt sikkert 7 kamper siden etter jul, og ubeseiret alle kampene. Jeg spiller på 3 lag, så det er veldig gøy at banden er full rulle. Så jeg skal lage en video, i hvert fall etter sesongen, om alle kampene. Men jeg skal i hvert fall vise dere en kamp som ble livestreamet her om dagen. Stabbekampen. Den vant vi, og her er i hvert fall highlights som ble.